Det er mandag, og Game of Thrones har nok en gang levert en episode som splitter fansen. Du ser på Tronetid, Dagbladets Game of Thrones-program. Og for den observante seer så kan dere se et nytt ansikt her i dag. Vikar for Inga Merete er sjef på Litteraturhuset, Susanne Kalutza. Og du er ikke bare sjef på Litteraturhuset, du er veldig glad i Game of Thrones. Ja, det er veldig, veldig bra bøker, og også bra serie, vil jeg si. Du har lest alt det å lese. Jeg har lest alle bøkene og alle novellene og den lille sånn Targaryen Companion som kom ut her i år. Ja. Det virker veldig lovende nå når vi skal gå igjennom hele episode 4, The Last of the Starks, i denne 8. sesongen. Og hvis du har lyst til å bli med i diskusjonen, så må du melde deg inn i Facebook-gruppen vår, Tronetid Dagbladets Game of Thrones-program. Det anbefaler vi deg å gjøre. Det har i hvert fall over 1000 andre gjort. Og da må vi først bare spørre, likte vi episoden? Hvem skal jeg spørre først? Jeg kan spørre deg først, Susanne. Altså, jeg likte episoden veldig godt. Jeg synes den brakte oss litt fremover. The plot thickened. Og i motsetning til forrige episode så var det mulig å se hva som foregikk. Så lysmesterne hadde endelig fått liksom cranket opp litt bedre lightning på showet. Det var jo noen ting som var litt sånn pute-TV, hvor jeg lå i sofaen og bare, nei! Og så var det noen ting som var litt smertefullt, flere ting faktisk. Og så ser vi jo at nå går det mot slutten, nå er det bare to episoder igjen, så nå begynner det å bli liksom krevende for våre helter da. Ja, det endgame er på en måte for å bruke dårlig norsk ord. Det er nærmere seg. Marie, hva synes du? Nej, jag likte den episoden ganska gott. Jag syns att nu är vi på väg att bevega oss lite mer sånt tillbaka där som Game of Thrones var i utgångspunkten då, med maktkamper, med skiftande royalitet, med lite sån tvetydiga scener och hjärteskärande dödsfall, inte minst. Det var kanske inte i denne episoden heller de aller største karakterene som forsvant, men det var jo... Altså, Rhaegal er en ganske stor karakter. han er stor, men han er jo ikke hovedperson. Nei, der han ikke. Ja, viktig er han. Det var vondt, det var kanskje aller mest, ikke aller mest med han, men med Miss Hander. Forsvant. Og så var det, selv om det kanskje ikke var så overraskende at hun skulle forsvinne, men vi hadde jo kanskje gjettet mer på Grey Worm, at han skulle gå før henne, og så skulle han bare få det fælt i stedet. Det var det som var overraskelsen, altså, at det var, han overlevde nok i en episode. Ja. Go Grey Worm. Men så var det jo, av de store karakterene, da, så var det jo en som var veldig nær ved å forsvinne veldig mange ganger, og likevel overlevde hva det skulle være, så ut som. Altså Tyrion, han holdt jo på han kunne ha dødd da Bronn dukket opp. Han holdt på å dø da skipet ble angrepet av Euron. Og han fikk en sånn mast i huet. Ja, altså, at han overlevde det var jo kanskje merkelig. Men så da han liksom vandrer opp mot Cersei, som står der med jeg vet ikke hvor mange buskytere klar til å plaffe han ned. Og du ser at dette er noe hun har drømt om hele sitt liv. Og så får hun en unnskyldning til å ta ham, men så skjer det ikke der heller. Jeg tenker at kanskje... Det er vel kanskje best sånn da, at ikke han... Jeg tenkte det var like greit om han strøk med. Nå har han liksom, han har utspilt sin rolle som den smarte. Det er han jo ikke lenger. Nå blir han liksom clouded av at han så gjerne vil at Daenerys skal være god, selv om hun etter alle solemerker overhovedet ikke er det. Og det ville vært veldig passende om altså etter at Missandei, eller før, at Cersei bare... plaffa han rett ned, altså sånn, og det føltes egentlig litt som sånn harakiri-mission også. Det føltes som han hadde innsett at hun kom til å drepe uskyldige barn, og at han ikke hadde noe mer enn å leve for egentlig. Og det snakket han også om med Jamie, at nei, nå er det veldig lenge siden han har hatt sex, det var liksom, altså livet hans er helt annerledes, så nå har han mistet liksom, den siste kjernen han trodde på. Jeg synes egentlig Tyrion var ikke død der og der. Ja, det var i hvert fall en ganske tydelig frampek om at han lever ganske farlig nå, det gjør han. Men er det ikke veldig out of character for Cersei å ikke drepe han også? Altså, hun hadde lyst til å kverke han siden han drepte moren hennes ved fødsel. Og så har han i tillegg liksom drept pappaen hennes. Det var han som sendte bort Marcella. Altså, selv om hun vet jo at han ikke drepte Joffrey, det tror jeg ikke hun tror i det hele tatt. Så er han likevel...
ingen speciell grund att inte Cersei bara ska benytta anledningen till att kverka mens hon hade chansen. Hon hade ju chansen förra säsongen att benytta sig heller kan den gången. Men vi jag hoppas I alla fall att vi Tyrion I alla fall överlever en episod till. Ja, så Tyrion har länge varit min favoritkaraktär. Han är ju kanske den som jag länge har hoppat att skulle ända upp till alltså hvis någon skulle ända på järntronen att det kanske kunde bli han eller att han skulle välja bort tronen och skapa demokrati I Westeros ett eller annat sånt. Men så har han ju försvunnit mer och mer bort från det som har varit Tyrion helt till början med. Alltså det har kommit en och annan vittig one-liner här och där, men han är ju inte den den smarte fyren som han var I utgångspunktet där är de andra som har kommit in. Mm. Det såg man ju kanske tydligast I den det som kanske var min favoritscen idag var samtalen den sista samtalen mellan han och Varys. Mm. När Varys försöker att överbevisa honom att nu är det kanske på tide att göra något med Daenerys. Ja. Då kan vi ju på något sätt börja gå lite igenom handlingen I episoden för Dette var jo, denne episoden la grunnsteinene for det som blir den siste krigen. Og det ikke Daenerys mot Cersei nesten det blir nå, det Daenerys mot alle. Ja. Det var en ekstremt tøff episode for Daenerys Targaryen. Det var liksom smertelig vondt å se på, I hvert fall for de av sånn som meg, som fortsatt heier litt på henne. Gjør det det? Ja. Veldig spesielt. det begynte jo, vi fikk jo... begynte där vi förlot henne sist med att hon sörjer över Jorah. Och så börjar det liksom egentligen ganska grejt med att hon legitimerar Gendry och får lite sån applaus för det. Det var både smart och både för att få han som lojal men också visa att hon är liksom en god liksom har ett gott hjärta där på något och villig att belöna de som har jobbat för henne. Hon måste liksom framhäva sig själv. I en hver setning, så hun kunne ikke gjøre det bare være deg, så måtte hun si sånn, fordi jeg har gjort deg til ridder. Ja, så ser du jo hvordan Tyrion og Sansa var det vel som veksler blikk I den scenen, at begge to skjønner jo at dette jo ikke noe hun gjør for å være snill. Ja. Det jo, hun jo allerede, allerede på den festen hvor de feirer seieren, så hun på vei til å bygge allianser. Og nå handler det ikke om å bygge allianser mot Cersei, det jo, hun sitter jo og ser med sideblikk på Jon. Altså det jo fordi Jon blir feiret av sine allierte på alle kanter, og så hun avhengig av å skaffe seg nye, fordi hun har mistet ganske mange. Og Gendry, han ville jo antageligvis valgt Jon, hadde ikke vært for at hun griper tak I ham på denne måten, fordi, på grunn av hans lojalitet til Arya og så videre. Så, og dette skjønner jo både Tyrion og Sansa, hva hun holder på med, men det spørs om Jon har skjønt det. Nei. Ja. Og det jo helt åpenbart at han egentlig ikke heller klarer å gjøre helt. I den scenen med Daenerys og Jon, som man kan kalle en god gammeldags break-up-scene, da erklærer jo Daenerys sin kjærlighet for Jon, som jo på rådte vis så kom at, altså hun har jo sagt til andre at hun elsker han, men det blir väldigt tydligt att I den scenen att hon kan kanske älska han men hon känner han ju inte. För hon ber ju han göra något som har alla vi som sitter och ser på vet att han men inte klarar att göra, nämligen hålla på en hemlighet och göra det som gör något liksom för egen vinning och inte det som är riktigt. I owe them the truth. Even if the truth destroys us. It won't. It will. I've never begged for anything. But I'm begging you. Don't do this. Please. Jeg tror han kunne klart å holde på en hemmelighet, men han kunne ikke klart å holde på en hemmelighet som han mener galt å holde på. Og den eneste grunnen til å holde på den hemmeligheten fordi det gagner Daenerys sin ikke-legitime krav til tronen. Hun ber han om å føre sin egen familie bak lyset for å støtte hennes... hennes krav til tronen da. Og det jo ikke noe sånt Jon Snow driver med. You are my queen. Nothing will change that. And they are my family. We can live together. We can. I've just told you how.
Jones nå er jo, altså, han er jo en som virkelig kan, han er jo lojal, og han er jo, og han elsker jo Daenerys, men det som han virkelig er drevet av, det er jo den pliktfølelsen, eller den ønske om å gjøre det som er riktig i enhver situasjon. Ikke det som er best for seg selv, men det som han føler at han må gjøre, og akkurat nå så, her så føler han jo at det riktige er å fortelle søskene sine om den hemmeligheten, og derfor så gjør han det, selv om han også innser at hvis han skulle ha levd et lykkelig liv alle sine dager med Daenerys, så burde han jo bare holde kjeft. Men det er et veldig godt poeng. Men det klarer han jo ikke. Det var det samme som han gjorde da han valgte jo Nightwatch framfor Grit i sin tid. Han valgte Nightwatch framfor familien sin, ja, som var enda sterkere for en som er så familiedrevet som han. Når liksom alle Starks ble slaktet ned Stark var blitt halshugget, han dras mellom det Arisa gårde, så velger han jo å returnere på grunn av den lojaliteten han har mot Night's Watch, at han har avgitt et løfte. Så sterkt er det. Og da har han en veldig fin samtale med den siste Targaryen, Master Aemon, som sier at tror du det var lett for meg å sitte der og bli væren her oppe, når de slaktet ned familien min, når de drepte de to små barna. Men ja, jeg gjorde det som var riktig. Så det klarte jo en Targaryen å gjøre. Den som ikke klarer det er jo Daenerys, som konsekvent gjennom hele serien har vært opptatt av en sånn overordnet tanke om at hun er født i makt. Hun har en birthright to the throne, og det er hennes eneste drivkraft. Det handler egentlig ikke om å frie folk, om å være breaker of chains eller noe som helst. Det handler om at hun mener at hun er født til å herske. Og det har dratt mange gøye paralleller opp igjennom til liksom Daenerys og George Bush, for eksempel. Ja. Som er liksom sønnen av sin far, derfor er han president. Så har han weapons of mass destruction, og så har hun veldig samme retorikk. You're either with us or against us. Og ikke minst når hun drar inn i Marine og frier alle slavene, så spiker hun opp en fra hver slaveeierfamilie. Som en sånn helt random kollektiv avstraffelse. Det er ikke de slaveeierne som har gjort noe galt, det er bare en tilfeldig valgt person fra den familien. Men det skal vi liksom se noen fingrene med, fordi vi heier på Daenerys. For hun er en sterk kvinne, vi har sett henne bli liksom, giftet bort som barn, og voldtatt og brukt som en sånn hestehandel. Så derfor dveler vi ikke noe med det, og tror fortsatt at hun er god. Det har hun aldri vært, ikke siden En eller annen gang i løpet av ekteskapet til Carl. Det var jo der det skjedde, et eller annet. Og det viser hun jo også til i denne episoden her, når hun snakker om hvem Sansa er med Jon. At hun er ikke lenger den samme som du vokste opp med. Ikke etter alt hun har sett og alt de har gjort mot henne. Her føler jeg jo hun snakker jo om seg selv. Ja. Og det sa hun jo også til Sansa i episode 2, at sånn, vi har jo veldig mye til felles. Og det er jo en av de tingene der. Og da mot Daenerys sin vilje, så blir jo denne hemmeligheten spredt. Først så får jo da Arya og Sansa vite det, og så på tross av at de lover å holde ord, så sier Sansa dette videre til Tyrion, som igjen sier det til Varys, og da blir jo det som Varys sier, da er det ikke lenger en hemmelighet. Når det da var 8 personer som visste det, da er det informasjon, og informasjon, det kan alltid bli brukt. Altså, det er jo ikke helt, i Norge så vil ikke 8 personer telle som offentlig. I Norge så tror jeg det er 25 stykker. Hvis du har skrevet noe til 25 personer på Facebook-gruppe, så regnes det som en offentlig informasjon. Men 8 ville, sånn juridisk, Jon Christian Elden ville vært enig at det var fortsatt lukket info, men ikke for Varys. Ikke for Varys. Men det skal ikke mye til for at de 8 blir 25 da, sant? I hvert fall når det er en så stor hemmelighet. Og dessuten så er jo det i hvert fall en til, hvis vedkommende fortsatt lever, som også vet dette. Pappa Reed. Holland Reed. Yes. Jeg har så lyst til å få møte han. Ja. Jeg har fortsatt litt håp om det, men det svinner hen. Ja. Men dette er jo, men her ser vi jo hvordan den pliktfølelsen til John dolker ham i ryggen, eller er i ferd med å dolke ham i ryggen. Han minner jo ganske mye om faren sin. Onkelen sin, unnskyld. Ja. Han som han tror er faren sin. Dette er jo, Ned Stark er jo forbildet hans. Han har jo blitt opplært i den pliktfølelsen av sin onkel. Men det var det som tok knekken på Ned Stark, og kanskje det er det som tar knekken på John. Jo, men også klarte jo også Ned Stark å holde på én hemmelighet. Jo, men det var litt annerledes, fordi da var det plikten som fikk han til å holde på hemmeligheten. Men her blir det motsatt. Her er det jo Sansa Stark har ikke den. Nei, Sansa ikke det. Jeg synes om Arya har det. For jeg tror det er veldig sånn in character for Sansa å gjøre det som er best
uavhengig av hva slags løfter hun måtte avgi. Liksom. Sansa har jo aldri lignet så veldig mye på faren sin heller. Hun ligner på sin mor. Ja. Og er mer knyttet til den maktspillet i sør. Ja. Ja. Mens Arya er mer en sånn nordboer da. Og så er hun enda mer lojal til Jon, og hun forsvarte jo også Daenerys i den samtalen de hadde. En ting er at dette skjer, så at denne hemmeligheten kommer ut. Nå har jo da Daenerys, hun reiste da til Westeros med en gigantisk hær, 3 drager, alle sine beste venner. Jorah kom til henne i hvert fall med en gang etter hun kom tilbake. Og så møtte hun Jon, og det var med en gang en kjærlighet som blomstret. Og så i løpet av denne episoden så blir forrige episode og denne episoden så blir liksom alt revet vekk da. Hun mister Rhaegal. Den andre dragen sin i et bakholdsangrep ved Dragonstone. At de kanskje burde sett det komme at Dragonstone, som tross alt er et steinkast under King's Landing, kanskje ikke var så stor så øde som det gjorde første gang de kom dit. Ja, men det var i hvert fall skikkelig hjerteskjærende, og kom også litt overraskende på at, i hvert fall, at Rhaegal skulle dø så fort. Da. Der går rullegardinen enda litt mer ned. Veldig... da vil hun, Daenerys endre strategien igjen. Du ser jo på ansiktsuttrykket hennes både i den scenen og i sluttscenen også, at hun blir jo... Det blir mer og mer tenner, akkurat som hos Cersei. Viser mer og mer tenner. Det er kanskje en måte å vise på at de begynner å tippe litt over for begge to. De begynner å ligne ganske mye på hverandre. Går litt sånn i retning Mad Queen, begge to. Og jeg synes det er litt interessant, fordi det er ikke bare det at de er ferdig med å ligne på hverandre, men grunnen til at de begge to ligner på hverandre også, er jo at de har jo litt av det samme utgangspunktet, tenker jeg. Den maktsyken, som er antageligvis akilleshælen til begge to, men det, grunnen til at de driver og jakter på makt, det tror jeg handler litt om at det er en sånn følelse av at det er den måten de kan bli trygge på, begge to. For Cersei har jo hele tiden følt at hun er nødt til å hun må beskytte barna sine fordi de skal dø på grunn av den profetien hun hørte da hun var liten. Og måten hun har gjort det på er jo hele tiden bare å prøve å komme seg høyere og høyere opp på toppen. Altså hun tenker ikke på at det blåser på toppene, men hun vil være øverst, for da kan de være tryggest, og det har jo slått feil ut. Men litt på samme måte tenker jeg også det er med Daenerys da, at jo mer makt hun får, jo tryggere er hun, for hun har jo hun er jo en skadet sjel i utgangspunktet. Ja, ikke sant? Det er veldig interessant, for de har veldig parallelle historier. Begge er blitt tvangsgiftet bort til noen de ikke var keen på i utgangspunktet, som alt for unge. Den godeste Cersei ville jo egentlig gifte seg med kronprinsen, Targaryen-kronprinsen. Men han avfeide henne og valgte jo heller Lyanna Stark, og så ble hun støkk med Baratheon, som hun jo ikke elsket i det hele tatt. Og Daenerys ble giftet bort til Khal Drogo, selv om det endte med kjærlighet, så begynte det jo med voldtekt av en sånn, hvor gammel var hun da? 12 eller noe sånt da? Og så er det jo begge trebarns, de har begge mistet 3 barn. Cersei har mistet Joffrey, Tommen og Marcella, mens Daenerys har mistet denne rotteungen med skjellelignende hud inni magen, og nå har hun mistet 2 drager i tillegg. Og for hver unge som dør, så blir de to kaldere og kaldere i hjertet sitt. Og begge har en igjen som de må beskytte for enhver pris. Ja. Det ser jo ut som at Cersei faktisk har en baby i magen nå. Jeg var litt i tvil i starten, men... Jeg også bare trodde det var et ploy i starten. Nå begynner jeg å bli overbevist. Men nå sier hun jo at det ikke er Jaime sin, så nå... Nå sier hun at det er Euron sin, som vi var inne på at det kunne være at det var derfor hun lå med Euron i utgangspunktet. Det var vel Inge Merete som lanserte den teorien, at det var derfor at hun endret mening med han, at hun kom på at jeg trenger jo faktisk en pappa til ungen, som folket kan stille seg bak. Men kanskje den største nederlaget for Daenerys er jo at... en ting er at hun mister de nærmeste rundt seg, at de faktisk dør. Hun mister Missandei, hun mister Rhaegal, hun har allerede mistet Jorah, hun har mistet stort sett hele hæren sin. Men så begynner hun også å miste lojaliteten til rådgiverne sine.
Og det er spesielt tydelig hos Varys, som lovet Daenerys at han skulle gi beskjed. Mm. Hvis han synes at hun ikke gjorde det beste for folket. Og det gjør han i denne episoden, når de snakker ny strategi etter at Rhaegal er død. Og da vender hun bare øret til. Og da tar Varys og Tyrion og har en samtale i tronerommet i Dragonstone, som gir veldig sånn déjà vu til den samtalen Varys hadde med Littlefinger i tronerommet i King's Landing i sesong 1-2. Ja, jeg tror, ja, det var i hvert fall veldig mye sånne samtaler. Veldig mye sånne samtaler. Og hvor de, i hvert fall Varys, begynner å... Egentlig sier ganske tydelig at hvis han kunne valgt, så ville han... Knertet Daenerys, og så støttet Jon i stedet for. Fordi han har et bedre og sterkere claim, og at han kanskje er den bedre hersker, som han også sier rett ut. Han vil ikke herske, jo, men kanskje det er nettopp derfor han er en god hersker. He doesn't want a throne. That's why he bent the knee. Have you considered the best ruler might be someone who doesn't want to rule? We're discussing treason. Don't pretend you haven't thought about it. Of course I've thought about it. Thoughts aren't treason. Og så sier han, og så når Varys begynner å argumentere mot ham, sier han, ja, men hun ønsker å gjøre verden til et bedre sted. Men det er jo det tyranner har forsvart seg med alltid. Altså, til og med Hitler ønsket å gjøre verden til et bedre sted, og hadde en forestilling om at han var Tysklands reddende engel. Ikke sant? Han fikk folk i jobb igjen, han bygde autobanen, han skulle redde Tysklands ære etter nederlaget var påført, og lage Lebensraum. Og det er litt der Daenerys er nå også, altså. Ja, Tyrion virker mer og mer liksom blindet av, av utstrålingen hennes, på et vis. Jeg tror jo litt på at han er litt betatt der nå. Han er ikke bare at han tror at hun, er en, at hun skal gjøre verden til et bedre sted, men han også rett og slett har falt litt for henne. Jeg tenker at det også kanskje lå litt bak noe av det som Sansa sa til han i forrige episode, da de snakket om at vi kanskje skulle forblitt gift, og så sa hun at nei, din skiftende lojalitet hadde blitt et problem, og så tenker jeg at det var et sånt lite hint om at hun har skjønt at det også handler litt om følelser, da. Så at kanskje det er en liten årsak til at han ikke klarer å se hva som er problemet nå. Men jeg synes det er veldig spennende med Varys, for han har vært en litt sånn utydelig figur for meg i det siste. Ja, men i starten, de første sesongene, så synes jeg han var veldig kul, fordi det var litt vanskelig å vite helt, man fikk ikke helt tak på hva det egentlig var han ville. Var han snill, var han slem? Altså, han er jo en sånn klassisk Game of Thrones-figur. Nå sier han jo rett ut at han kjemper for folket. Det har han jo sagt før, ja. Men hva innebærer det nå? Nå er det helt åpenbart at jo, det innebærer at når vi da kjemper for å få en tyrann til tronen, så vil ikke jeg være med på det likevel. En tyrann som foreslår å slakte ned masse uskyldige sivile. Men vi vet ikke helt hva han... Altså, han fikk jo ikke noe gehør fra Tyrion, så han skjønner jo at han må gjøre noe annet antageligvis. Ja. Det er spennende å se om han blir værende der. Ja. Eller om han setter seg på hesteryggen. Eller svømmer, ikke, siden det går en sånn teori på at han er en merman. Og det er grunnen til at han går i kjortel, og at man aldri ser underlivet hans, er at han faktisk han er en havmann. Han havnet jo sannsynlig da, i vannet. Han havnet jo i vannet nå, da. Ja, ikke sant? Ja, vi så han kravle seg opp igjen til bakken, og det var ikke noe han der. Men han er jo ikke en sånn loner. Han er jo en renkespiller. Har han fortsatt et sånn nett av små fugler der som han kan bruke? Det blir veldig spennende å se. Og det som er det siste tapet i denne, før vi beveger oss litt videre fra Daenerys, i denne rekken av tap, er Missandei, som var hennes beste venninne, og en av de første følgesvennene hun fikk på reisen til å bli den hun er i dag. Og der er det noe som jeg har lyst til å bare ta opp, og der ser du at enda rullegardinen går enda mer ned, som vi snakket om i sted, men Cersei gir Missandei muligheten til å si sitt siste ord. Det siste hun skal si før hun dør. Og da sier hun Dracarys. Dracarys! Som er jo det Daenerys sier til dragene sine når de skal sprute inn. Og
hvis vi spoler noen sesonger tilbake igjen, så har jo også et av de rådene Miss Sande har gitt til Daenerys, er jo nettopp det å ikke alltid høre på rådgiverne sine. Og for å være helt ærlig, så har faktisk Miss Sande et poeng. For hvem er det som i bunn og grunn har sørget for at Daenerys nå må stå utenfor med 10 mann og liksom bli litt sånn der beggar queen igjen da? Det er jo Tyrion. For hadde Daenerys fått det som hun ville, så hadde jo hun brent ned The Red Keep i episode 2, sesong 7. Og der hadde jo ikke da hele King's Landing vært samlet på det tidspunktet heller. Det hadde vært kanskje, ja, maks 20-50 casualties da. Nei, det har nok vært litt mer. Litt mer. Ja, ja, ja. Men det er liksom sånn, det hun, altså, er dere enige med meg at Dracarys betyr litt sånn, gjør greien din? Det betyr ja. Burn them all. Liksom. Ja. Det er jo det det betyr. Ja, det, ja. I bunn og grunn så er det, det kan hende det ligger noe mer bak der også, men når det gjelder den, den teorien din, så tenker jeg også at dette er jo nok et eksempel på at det å gjøre det rette ikke alltid er det som får det til å gå veien for deg i Game of Thrones. Mm. Fordi Tyrion vil jo ikke at hun, noen skal brenne ned noen som helst i byen, fordi han vil ikke ha noen casualties, og det sier han også veldig tydelig i denne episoden her. Men det er jo kanskje, hvis, altså hvis Daenerys ville skulle komme seg raskest mulig på tronen, så kunne hun jo gjøre nettopp det. Bare ta liv av masse sivile. Men det er det han har stoppet henne i, og det er jo kanskje det også sånn som gjør at hun er litt mer utsatt. Men hva i alle dager var det Tyrion forsøkte seg på med den rare talen til Cersei? Akkurat som det på noe som helst vis ville gjøre henne mindre blodtørstig og minne henne på at 3 av barna hennes var døde, og at hun trengte, nå trengte å gjøre alt hun kunne for å beskytte det 4. hun hadde i magen. Altså, det ville jo ikke på... Jeg var nesten sikker på at han gjorde det der. Han vet jo hva som er. Det er jo hennes akilleshæl, det er jo barna hennes. Med å minne henne på det, så hvis du kjenner Cersei, så har han jo det henne bare enda med. Det er bare sånn... Nå skal jeg i hvert fall drepe dere alle mann, liksom. Det var en sånn siste desperasjon fra han, tenkte jeg. Jeg tror han kunne vært litt slure, eller liksom spilt i følelsene hennes på en bedre måte enn noe som gjør henne enda mer hatefull, da. Mm. Det er jo en påminner om at han var med å drepe Marcella, og sende henne til folk som ville myrde henne. Men jeg håpet jo et litt øyeblikk der at Euron skulle hoppe inn bak der og si bare «Hva, vet han at du er gravid? Men hvordan kan han vite det da?» Ja, det er gøy. Ja, men det ser ikke ut som han skjønte det, dessverre. Jeg trodde faktisk Cersei kom til å drepe Miss Sande litt mer sånn Game of Thrones-y. Jeg føler at en sånn vanlig halshugging er liksom litt tafatt da. Når du tenker på hvordan hun har drept fiendene sine tidligere, så har hun jo lenket fast mor og datter i hver sin ende, kysset henne med gift, og så latt mor se på datteren sin dø og rotne vekk, liksom. Men akkurat den scenen, det var jo en gjentagelse av en scene som vi har fått høre masse om fra en historisk scene, om hvordan The Mad King tok livet av faren og broren til Ned Stark. Mm. Og det er jo, dette er jo en serie som er veldig glad i ekkoer, eller ja. Gjentagelser, og det var jo litt sånn som jeg så på denne scenen også, at det var jo en gjentagelse av halshuggingen av Ned Stark. Fordi hun som hun halshugget var en bare god person, som bare ville gjøre det beste for folket og for dronningen sin, og ekstremt lojal mot dronningen sin. Akkurat som Ned Stark var veldig lojal mot sin konge, og også gjennomført god, og det var derfor det var så sjokkerende at han ble drept. Så på samme måten så utrolig hjerteskjærende at Miss Sande ble halshugget. Og for de som ikke husker, så var altså måten storbror Stark og pappa Stark ble drept på, var altså da at faren ble vel lenket fast og grillet sakte roterende på et spyd som en grillkylling, mens sønnen var lenket akkurat så langt unna at han var lenket med noe rundt halsen, sånn at han med et sverd i hånda, og han fikk beskjed om at hvis du klarer å komme deg fram, så redder du dere begge. Men han var jo akkurat så langt unna at for å få til det, så ble han bare kvelet seg selv. Jeg vet ikke om det går an rent fysisk å kvele seg selv på den måten, men det gjorde i hvert fall det her. Jeg trodde Miss Sande kom til å bli liksom bindt fast og så skutt inn mot liksom den solid. Altså at vi ville få liksom maltraktert like hennes litt mer. Det hadde jo kanskje vært mer i stil med David Nutter, da, som er regissøren på denne episoden. Han er jo kjent for The Red Wedding-episoden, og også den scenen som jeg synes kanskje er det aller mest brutale drapsscenen i serien, altså nemlig... Det er spennende, bare. Altså da lille prinsesse Shireen ble brent på bålet. Ja, det var helt grusomt. Han er jo... Med skriken hennes. Ja.
Så detta är en regissör som är känd för förfärliga hjärtskärande drapscener sånt sett så var jag kanske lite överraskad över för detta var hans sista episode. Han har ju regisserat många väldigt många episoder upp igenom och att han inte skulle gå ut med liksom större bang än det här. Du har et godt poeng med de parallelle drapsscenene, for at de dør på den måten, og nå det jo flere gravide og potensielt gravide I serien. Og sånn hun, kona til Robb Stark ble drept, hun var jo tidlig gravid og ble stukket gjennom magen med kniv. Så det kan jo skje både Cersei og kanskje også Daenerys, hvis de har rukket å putte en liten Targaryen incestunge I magen hennes. Ja, det håper vi jo nesten. Eller en Baratheon Starkid I mange tiår, men det tror jeg litt mindre sannsynlig. Nei, det... det hadde vært helt off. Hun jo 14 eller noe sånt. Hun 18. Hun 18, har vi fått beskjed om. De var veldig, altså serieskaperne var veldig nøye med å påpeke det etter denne episoden på sosiale medier. Hun ser ikke 18 ut. Nei. Maisie Williams jo 21 da. Ja, det hjelper. og fra en Targaryen til en annen, skal vi snakke litt mer om Jon, fordi at han, I tillegg til at han ikke klarer å gjøre det som egentlig best for han, nemlig å holde på hemmeligheten, så gjør han igjen det som riktig, og må da, fortelle videre til Sansa og Arya, og som igjen da, ikke klarer å holde på en hemmelighet. Eller Sansa klarer det vel, men hun lander på at det gidder hun ikke, for det ikke klokt. Nei, det ikke klokt. Hun vil bruke det til sin fordel. Hun jo I feil med å bli den smarteste her, rett og slett. Ja, for det jo helt åpenbart at Sansa heller vil ha Jon på tronen, både fordi at da kan hun styre Winterfell, og fordi at hun, det lette. Altså, hun alle foretrekker jo... John, ikke nødvendigvis, bare fordi han så mild og snill og rettferdig, men også fordi han den som lettest å styre. Og det viser jo John veldig tydelig når de står og skal planlegge neste slag, og han bare sånn, vi gjør det du sier, og det går fint, og han har liksom vært ekstremt... Med den lett irriterende bedroom-stemmen som han har lagt på seg nå I siste... I enhver sammenheng. Men han er jo ikke en åpenbar lederskikkelse. Nei. Overhovedet ikke. Han den utvalgte fantasyhelten, men han er ingen konge på noe som helst vis. Det I nesten enhver sånn kritisk situasjon han har vært I, så kommer det noen inn fra venstre og bare redder ham sånn I siste sekund. Nå sist så var det Daenerys med dragen. Da, ja, det var helt utrolig at han overlevde I denne episoden. Altså jeg holder på å gi opp John fullstendig for at nå gjør han så mye dumt som ligger så utrolig opp til at han skal dø. Altså sånn, hvem det som sender vekk direwolfen sin? Når har det vært en god idé gjennom historien? Det kanskje noe av det mest provoserende, fordi at jeg føler at det gjøres ikke bare fordi at det skal være et frempek på at nå ligger John tynt an, fordi at nå mister han alle hele hæren sin, men også fordi bare sånn, nei, det billigst å la være. Ja. De gidder ikke å drive med alle de special effectsene til en ulven. Nå det jo bare én drag igjen å bruke å lage spesialeffekter rundt, så kunne de jo koste på seg én. Og da kunne de I hvert fall, det minste de kunne kostet på seg hvis de skulle først sende vekk Ghost, som står der og liksom tydelig skadd og trenger liksom omsorg. Bare står han I bakgrunnen der. Kan de I hvert fall ikke koste på seg at liksom, litt sån kløing bak øret I det minste. Ja, en liten takk skal den ulven efter ha varit hans följesvän siden barndommen bara bli sent av gårde akkurat som det var någon han inte brydde sig om I det hele tatt. Og det var ikke noe kosing. Men det på en måte nok en liksom, også sånn dessverre en bekreftelse på at serien ikke klarer å håndtere fantasy-elementene så godt. Nei, men jeg tror at vi gjorde akkurat det denne scenen. Altså for meg så ble det en veldig, veldig metaforisk scene, den når han vinker farvel til både Sam og Tormund Giantsbane og ulven sin, så vinker han jo farvel til alle sine nærmeste. Altså, han har jo nettopp erklært at Sam hans beste venn. Nå han alene, og han gjør den samme feilen igjen som faren hans gjorde da han dro sørover. Han får oss klarer ikke å slutte. Farsfiguren hans. Og så dragen hans også. Ja, men han har også nettopp blitt minnet på av Tormund at han er fra nord. Han har nord I seg, men så drar han sørover med dronningen og sier farvel til alle støttespillerne sine, så det lover ikke godt for sånn. Han ligger tynt an. Altså, jeg synes ikke det var noe som lagt opp til gjennom noen sted, hverken I bøkene eller I tv-serien, til at de ulvene ikke trives I sør. Altså, det har ikke vært noe sånn klinking for at det for varmt. Det har ikke vært sånn, nå pelsen din svett, sånn. Ingenting, liksom.
Hvorfor I alle dager skulle han ikke ha... Altså, om du glemmer at det en ulv, da, og tenker på at det en hund, hvem det som sender vekk hunden sin etter 10 år? Og så de jo så tett knyttet til Stark-søskene. Ja. Ja, og hver gang noen av Stark-søskene har sagt at nei, vi trenger ikke ha med den ulven, nei, den kan stå her ute, så har det jo gått skikkelig galt. Da har det gått I helvete. Mm. Men det, altså, det eneste som må skje nå da at Nymeria jo nødt til å dukke opp. Nymeria jo nå den siste direwolfen som vi har. Arya rir sørover. Vi vet at Nymeria sjef for en svær wolfpack. Rundt Riverlands-området. Så her blir jeg utrolig skuffet hvis ikke det kommer en reunion med de to mest blodtørstige morderne I showet. Sterke kvinner. Ja. Mm. Sterke, selvstendige kvinner I hvert fall. Ja. En annen karakter som... altså sånn, det jo helt sånn... Det ingen som skal på en måte ha det bra I denne serien, og det har vi virkelig fått bekreftet denne episoden. Og spesielt tydelig det kanskje med Jamie, som også kjemper med sine indre dæmoner. Det begynner med litt drikkelek, som også sånn tilbake, altså, viser tilbake inn til at da Jay... Det var Tyrion som satt med Shay og Bronn og hadde drikkelek I sesong 1. Som også kanskje lite frampekte at Bronn dukker opp litt senere I episoden. Som ender opp med at Jaime og Brienne ligger sammen. Ja, det hadde vi jo ikke trodd. Nei, den tror jeg ikke kom I det helt alt, faktisk. var dette et av de pute-tv-øyeblikkene du... Ja, altså dere så meg, og jeg satt og så dette her I Dagbladstudio, mens dere så meg, og da gjemte jeg meg bak verdens største teppe. Jeg synes det var så kleint, og jeg ble også litt sur på liksom, karakterenes vegne, fordi at jeg synes Brienne og Jamie har vært en sånn fin bekreftelse på at gutter og jenter venner, trenger ikke alltid bety sex. Men så måtte det her også. Jeg synes det hadde vært gøyere for så vidt om hvis Brienne først hadde sex, at en annen hadde skikkelig hot lesbe-sex, kanskje. Med Daenerys eller hvem enn, I don't know. Eller så kunne hun bare ja, ligget med en eller annen random. Men at liksom, de som har hatt et så sterkt forhold så lenge, at det liksom, unngåelig måtte bikke over I puling som vi var I en sånn annen tenårings-romcom. Det var egentlig det jeg følte først. Så sitter du og har sånn her, jeg har aldri drikkelek. Så sitter Tormund og sipper ned I ølen sin som en annen liksom, dumpa tenåring. Det var litt morsomt da. Han forble jo ikke dumpa så veldig. Altså, han fant seg jo noe nye. Og så blir det puling, og så sitter liksom Jamie og Tyrion etterpå og skal snakke om detaljer ved underlivet til Brienne. Altså, det synes jeg var det kleineste I hele episoden. Brienne har jo på en måte vært en litt sånn aseksuell karakter. Hun har ikke vært opptatt av dette her I det hele tatt. Hun hadde nok en veldig fiksering. Helt oppi med, så var hun det. Men der også så lurer jeg på om ikke det handlet vel så mye om det ønsket hennes om å bli tatt på alvor som ridder. Ja, og hun ville jo beskytte han. Hun hadde jo litt det samme, altså hun og Sansa var litt like I at de begge hadde det veldig sånn romantiske forhold til riddere, og ville bli reddet av en prins, eller ville trodde at prinser var heltemodige. Ja, men hun trodde at prinser var veldig heltemodige. Og hun hadde en sånn veldig romantisk ridderen hadde runde bord forestilling om Renly, på samme måte som Sansa I noen ytterst få episoder hadde det om Joffrey. Og så har de liksom harna til livets realiteter. Med den liggingen med Jamie, og så når han dumper henne etterpå. Ja, det synes jeg var... Vi kan på en måte komme over liggingen, og jeg tenker at hvis Brienne først skulle ligge med noen, så var jo det med Jamie. Det, altså sånn, ja, det ble ikke med Tormund, en random hadde vært utrolig ukarakteristisk, og kanskje hele denne greien her, men igjen da, det var sånn... Det kunne vært Podrick. Men det litt sånn morsønn for oss. Det også ville vært litt cringe. Vi snakker om at incest galt, liksom. Det var bare for å få lov å ta opp den lille tingen som skjedde I bakgrunnen av Brienne og Jaime igjen, da Podrick fikk med seg ikke bare én, men to damer på soverommet. Han fikk jo pengene tilbake I Kings Landing. Ja, det ikke første gang han har hatt med seg flere. Han kan få ha seg litt av trekant etter å ha overlevd White Walkers, altså det skal han få. Men da jo det, kommer vi jo til helt på slutten av episoden, så blir jo, det jo ikke så lenger hyggelig. For det Jamie velger jo først å bli igjen I Winterfell. Overlever jo også, som vi nevnte, dette sammenstøtet med Bronn, hvor Bronn blir lovet Highgarden. Og så vel det to be continued på et eller annet tidspunkt.
Men det var også, men det var også en scene jeg likte godt altså, ja. For det var en det var, det var en av flere sånne scener i denne episoden som var litt sånn ugne rett og slett. Man ble sittende litt sånn ytterst på stolen og lurer på hva skjer egentlig nå, skal han faktisk skyte en av dem eller begge to? Og når han drar derfra så er det fortsatt ikke helt klart hva som kommer til å skje. Men det er spennende. Med ambrøsten som Tyrion drepte sin egen far med. På dass, ja. Nei, det var... Men hvordan kom man så dit? Det er jo veldig mye forflytning nå. Vi skal ikke bruke mye tid på å dele med, men det er mye forflytning nå som er ulogisk. Hvordan klarer Bronn å liste seg helt innpå ny? Uten at noen oppdager det, kom seg helt til Winterfell. Det så ut som det så det ganske tydelig på det bildet rett før, sånn klippebildet rett før de satt og snakket at det var ikke ingen i selve Winterfell. Okay. Det var i Wintertown, da, som den landsbyen på utsiden av porten. I hvert fall sånn jeg stod det, kan være feil, men det så ut som de var en, på en eller annen sånn lite hotellpub. Ja. Og da kan jo han bare komme inn og liksom det är väldigt lätt att finna det som har du sett han har du sett världens mest kända ridder och hans enarmade ridder och hans dvärglillebror ja de är där men varför har de inte någon livvakt skönar är inte det ganska vanligt de egentligen att en liksom... statsminister och en chefsridder har någon livvakter i bara ja men samtidigt så är det sånt att nej men då är ju det du som du säger det var väldigt fin scene där men är någon en scene som men kan vi bara få snacka lite grann mer om den scenen för jag har ju tidigare sagt att jag hoppet att Bronn inte skulle göra det valget och gå emot Cersei och stötta sina tidigare kompisar för det hade varit så deilig hvis det var en karaktär som inte gick för att vara cynisk till att bli snill och grej och därmed så hade det varit kanske lite fint om man faktiskt hade tagit emot pengarna från Cersei. När det inte skedde så syns jag det löste sig väldigt väldigt fint i den episoden för han gjorde egentligen det han det eneste han kunne gjort. Altså, han tenkte strategisk. Cersei kommer ikke til å vinne denne krigen. Jeg kan få mer penger ved å støtte disse to, som er akkurat den måten han hadde tenkt på før. Og det er jo antageligvis det han gjør. Det var veldig i karakter. Det var det. Det var det. Men så til den scenen som ikke var kanskje så i karakter, for nå har vi da plutselig sett... Og det, eller, vi sitter igjen med og lurer på, var det i karakter, eller var det ikke i karakter, eller hva var egentlig som skjedde? Helt mot slutten av episoden så ser vi altså at nyheter kommer fra Dragonstone om bakholdsangrepet mot Daenerys og dragene og at Missandei er kidnappet. Og da bestemmer Jaime seg for at han skal ri sørover. Og han forteller til Brienne da, som liksom ber på sine knær om at han skal bli, at han dyttet Bran ut av vinduet. Det har ikke han sagt til noen andre noensinne. Litt sånn for å frastøte. Litt sånn for å frastøte seg henne, så er det for. Hun sier, men du er en god mann. Og så prøver han å si at nei, det er ikke å ramse opp alle de verste tingene han har gjort. Og så liksom, altså, Cersei er avskyelig, det er jeg også. Og så setter han seg best i ryggen og drar av gårde. Og i noe som heter Inside the Episode, som er serieskapene som forteller litt om hva de tenkte da de skrev episoden. Ja, hva tenkte de? For jeg har problemer med hele dette. Nei, og der, men der er det sånn, hvor mye kan de si, hvor mye skal ikke si. Og da blir det sagt noe om at sånn, i den retning om at det han gjør er å dra tilbake til Cersei. Ja, for det var litt tvetydig, det var det jo. Ja, men de sier det sånn, han drar tilbake til Cersei. Jeg skulle ønske at de ikke hadde sagt det, for jeg liker litt den type scener som jeg liker, hvor det ikke er helt umiddelbart lett å vite om han mener at han skal dra for å støtte henne, for å redde henne, eller for å drepe henne. For det kan jo være begge deler. Nå kan det jo faktisk se ut som han reiser, fordi han har skjønt, han har kanskje hatt et lite håp om at Jon og Daenerys skal klare å vinne over Cersei, men ikke ta livet av henne. Men nå har han skjønt at Daenerys kommer aldri til å la Cersei leve etter det hun har gjort. Så nå må han dra for å redde livet hennes, rett og slett. Eller for å drepe henne. Eller for å drepe henne, som den lillebroren. Ja. Jo, men da tror jeg ikke han hadde sagt det på den måten han hadde sagt det på. For jeg tror nok det legges opp til at nå drar han for å redde livet hennes. Men at han blir værende hos Cersei er jo ekstremt lite. Så det er veldig, hele det opplegget der er veldig rart. For nå har vi liksom bygget opp til over
14 sesonger at Jamie går vekk fra å være den liksom incestuøse kynikeren som forelsket I Cersei til en liksom bedre mann som mer og mer på lag med Brienne. Mm. Og så ja, ganske åpenbart at Brienne ikke kom til å ha sex med Tormund, også fordi Christopher Hibby har sagt I intervjuer at det var ikke egentlig en del av manus I det hele tatt. Det var bare liksom comic relief som han la inn selv. Og når serieskaperne så hvor bra fansen reagerte på det, så kjørte de på med mer av sånt. Men det har liksom aldri vært en del av den overordnede planen, så han lusket jo duknakket og hjerteknust up north igjen. Og så skal ikke jeg være så negativ til å se Nikolai Coster-Waldau naken på skjermen, by all means. Men det var nok flere som syntes at det kom litt sånn umotivert. Blant annet så har hun Gwendolyn Christie sagt I et intervju at når hun leste det I manus, så ble hun sjokka. Og så fikk hun sånn latter-emoji fra Nikolai Coster-Waldau, og så sendte hun kast opp-emoji tilbake igjen. Til han. Men det I hvert fall den på en måte, utviklingen, den karakteren Jamie har hatt. Og da blir jo spørsmålet, skal han nå... For det første så svikter han jo Brienne, som står liksom helt sånn knust tilbake igjen. Og så skal han nå gå og stille seg på Cerseis lag igjen. Det er veldig pussig. Jeg synes egentlig ikke det det. Altså, det pussig I en sånn en kontekst hvor du tenker at han en sånn at han har en sånn klassisk karakterbue, ja. Karakterark, hvor han skal gå fra å være slem til å bli liksom gradvis snillere og snillere I møte med en person som da Brienne som endrer ham og gjør at han forstår hva som viktig I livet og sånn. Men nå ser vi jo at han jo på en måte også litt styrt av sin egen skjebne. Altså, han kommer seg ikke bort fra det som utgangspunktet, og det kanskje litt mer realistisk, egentlig. Altså, hans skjebne å drepe, tror jeg. Det begynner å se mer og mer ut som altså, at det på... Jeg har heia litt på at det kanskje skulle være Tyrion, nettopp fordi ironien I at det Cersei har trodd hele tiden, og så tenker vi at det ikke det, at hun misforstår, men kanskje det likevel det. Nå tror jeg det Jaime. Ja. Men jeg tror at det blir det jo en Altså, deres historie så tragisk. Den så umulig. Den kjærligheten deres. Og alt det at de begge to de både elsker og hater hverandre I en sånn rar mix av følelser som kommer veldig tydelig til uttrykk I den scenen her. Altså, han synes jo hun forferdelig, men hun tvillingssøsteren hans, og han elsker henne. Han klarer ikke å holde seg borte. Selv om han nok også elsker Brienne. Sånn som det kom til uttrykk her. Men det ikke den samme liksom... Ikke den samme alt oppslukende, brennende. Altså, det viser han jo når han ramser opp alt han har gjort for Cersei opp igjennom. Det jo på en måte også å vise at han har jo ikke gjort det samme for Brienne, dessverre. Nei, det blir veldig spennende å se. Og for om han nå drar til King's Landing med håp om å redde Cersei, så tror nok vi alle sammen at han fort skjønner at For den beste måten å redde Cersei på, å redde Cersei fra seg selv. Kanskje? Jeg tror han stikker den I magen I tronrommet, som en sånn... Det hadde vært... Sånn kopi av mordans på den gale kongen. Jeg tror vi fikk et ganske tydelig hint om hva som kommer til å skje også I episoden her. Altså, det ligger jo I den profetien som Cersei fikk også, at hun har jo fått høre hvordan hun skal bli drept. Det skal være lillebroren skal... Ja, hun skal bli kvalt med hendene til lillebroren sin. Og Jamie har jo bare en hand. Ja, men han minner henne på at han har jo kvalt noen før. Ja. Altså fetteren sin for å komme seg fri fra fangenskap til Robb og Catelyn Stark da han skulle tilbake til Cersei, så drepte han fetteren sin, og det jo en av de tingene som har plaget ham bestandig. Men som også viser at han hva slags monster han da. Han føler seg som et monster på grunn av alle de tingene han har gjort, og han kommer seg ikke bort fra det, og da det jo en viss ironi I det at det også den monsterbiten I han skal være det som gjør at han til slutt tar livet av søsteren sin. Da. Så nå heier jeg litt på den teorien igjen. Det bra. En annen karakter vi ser som gjør en liten helomvending, men samtidig ikke det heller, for det jo I hennes natur. Men forrige ukes store helt, Arya Stark, blir hyllet I Winterfell, men liksom ikke så supergira på å være med på den hyllesten selv. Hun vil helst å skyte pil og bue, som hun svarer til Gendry når han kommer og oppsøker henne. Ja, det det jeg gjør. Jeg feirer det med, liksom, med å skyte pil og bue. Og da, I kanskje nok et litt sånn på grensen til pute-tv-øyeblikk, så blir da Arya fridd til av den nylig legitimerte Gendry Baratheon. Folk var veldig opptatt av å gå ned på kne foran damer I denne episoden. Ja, det var det eneste frieriet, men det var mange som gikk ned på kne. Be my wife.
be the lady of Storm's End. Han blir jo selvfølgelig avvist. Det skulle jo bare mangle, for han ber jo henne om å være en lady. Og Arya er jo ikke en lady. Det var jo nesten det første hun sa i første episode. Mm. You'll be a wonderful lord. And any lady would be lucky to have you. But I'm not a lady. I never have been. That's not me. Hun sier, ja, hun sier sånn, that's not me. Det er sånn ekko, det er akkurat sånn at til Ned, han snakket om at ja, med en gang så skal du vokse opp og bli gifte deg med en lord og få familie barn. Og styre hele slottet, og det er det han Gendry ber Arya om å gjøre nå. Ja. Så sier han sånn, I'm not a lady. Sånn. Det, that's not me, om hun sier akkurat det. Noe det husker jeg ikke, men hun sa i hvert fall det i sesong 1. Men hva er det hun er da? Hva er det som er planen hennes? Det er nettopp det. Ja. Fordi at hun, etter at hun må høre at broren hennes egentlig er fetteren henne, så kaster hun seg på hesteryggen og hopper etter sin gamle turkompis, The Hound, på vei til King's Landing. Og det har jo hun ett mål for øyet. Helt åpenbart. Drap. Den siste på drapslisten hennes. Nei, det er ikke den siste. To igjen. De to siste. Og Cersei. Yes. Og da, dette leder vi opp til at det vi både tror og håper skal skje, vi skal få en slags sammenstøt mellom Clegane-brødrene, Clegane Bowl, som det heter. Jeg vet ikke hvorfor de har fått det navnet. Men det er et gøy navn. og at kanskje Arya kan bruke hennes helt åpenbart eksepsjonelle kunstner til å gjøre slutt på Cersei på et eller annet vis også. Men i den noe det siste vi hører fra den scenen er at Arya sier, eller først sier The Hound at han har ikke noen planer om å klare å komme seg tilbake, eller komme tilbake inn til Winterfell. Ja, men mener han Winterfell, eller mener han tilbake i det hele tatt? Jeg er litt usikker på om han kanskje mener at han er på et selvmordsoppdrag, rett og slett. Ja, det er litt... Det var vel det de begge sa. Jeg har ikke noen planer om å komme tilbake. Ja, jeg tror ikke at hun ja, er på et selvmordsoppdrag, men han kan godt hende at er på det. Altså, han er... Jeg tolker det som et selvmordsoppdrag fra Arya. Altså, hvis Arya ikke skal tilbake inn til Winterfell, det er jo ikke fordi hun har tenkt å bo i King's Landing, liksom. Hun har ikke noen planer om å ta til Storm's End heller, og bli Mrs. Baratheon. Jeg tror hun var helt klar på at nå reiser jeg for å gjøre mitt, og jeg kommer til å dø. Tror du det? Nei, jeg håper ikke det. Nei. Jeg synes det var veldig trist. Jeg håper hun har en annen plan. Ja, men jeg har ikke tenkt å komme tilbake igjen. Hvorfor alle dager skulle hun komme tilbake igjen til Winterfell? Nei, det virker litt rart. Det er jo det er bare døden som kan hindre henne fra det. Da hun har sine to søsken på Winterfell, er det som har vært hennes sted. Ja, hvis ikke hun skal ut i verden. Ja, kanskje hun snakket om hun ville se hva som var øst for Essos, og... Ja, kanskje vi skal på en reise jorda rundt, sånn som sånn 18-åringer driver med. Ja. Litt i stedet for å dra til Thailand, så reiser hun øst for Essos. Mm. Det hadde vært fint. Men The Hound, Sandor Clegane, her ble det i hvert fall veldig mange hint til at den kampen mot broren hans, den kommer vi til å få se snart. Ja, også tidligere i episoden da han brutalt avviser denne dama som prøver seg på han under festen. Etterpå det, da han snakker med Sansa, så sier han at det er bare én ting som kan gjøre meg lykkelig, og så vil han ikke fortelle henne hva det er. Det er jo å ta liv. Eller implisitt hva det er, tenker jeg. Ja, han forteller ikke henne hva det er, nei. Men det er jo å ta liv av broren sin, tenker jeg. Ja. Det har ikke du noe med å gjøre. Mm. Altså, ja. Men sant, det var en umotivert samtale der også, hvor Sansa sier at, eller han sier, ja, hvis du hadde kommet med meg fra King's Landing, så ville ingenting hadde skjedd deg. Du ville ikke blitt voldtatt så brutalt. Ja, han ville jo redde henne. Og så sier hun, ja, men da hadde jeg ikke blitt den jeg er. Det synes jeg kanskje var litt... Det synes jeg var å male med litt for breie pensler. Ja, også... Si rett ut at det var helt greit at jeg ble voldtatt, for det gjorde meg sterk. Det er sånn en fryktelig klisjé som jeg håpet at serien skulle styre unna. Jeg tror nok ikke, kanskje ikke voldtekten, men liksom at bekjentskapet med Littlefinger og ekteskapet med Ramsay har gjort henne til den sterke kvinnen hun er i dag. Det er jo det å mene til. Men jo, selvfølgelig, og liksom direkte bevise, eller si at ja, hvis du overlever voldtekt,
Jeg ville ikke vært foruten den. Jeg ville ikke vært foruten den seksuelle volden mot kvinner, liksom. Nei, det litt... Det ikke... men dette også en fyr som har undervurdert henne kraftig. Altså, han har jo kalt henne for sin lille ful, en lille lerkeful, kan jeg kanskje ha sett det til. Ja, ja. Hele veien, og hun vet jo at det det hun hadde fortsatt å være hvis hun hadde vært med han. For han ville beskytte henne, men også samtidig behandle henne som en som trengte beskyttelse, som ikke var på hans nivå mentalt sett heller. Og hun har jo vist at hun er mye mer enn det folk trodde at hun var i utgangspunktet. Mm. Det blir gøy å følge sansa videre. Det blir det. Vi ser også at Tormund, han drar nordover med hele Wildling-gjengen. Får vi se Christopher Hibiu igjen? Jeg tror ikke det, altså. Jeg trodde han skulle gå ut med litt større brak. Ja. Så jeg litt skuffet over det. Nå tror jeg at han... Det kan jo være at hvis det blir en sånn her oppsummeringsepisode på en måte på slutten, at vi får se han da på en måte bygge opp muren igjen, eller hva de holder på med. Ja. Det er umulig å spå. Det er jo også litt interessant at han bare tar med seg hele gjengen sin nordover. Etter å ha... Når de trenger hver eneste kriger de kan ha. Ja, at, ja, men, ja, men han, nå var jo ikke hans sak, var jo ikke Daenerys sin. Det var jo Jon. Og Jon har jo nå ferdig med det han skulle gjøre, å reise med Daenerys, men det har jo ikke Tormund lovet å gjøre. Nei, deres sak var jo å forsvare The Free Folk mot The Night's King. Og de er jo fortsatt The Free Folk, altså han har jo ikke bøyd kneet sitt for Daenerys, så han kan gjøre hva han vil. Men jeg synes det er litt morsomt at de faktisk velger å dra nordover igjen, når de har kjempet i så fryktelig mange år for å komme forbi den muren og komme seg sørover. Og så bare, nei, her var det ikke noe morsomt, nå drar vi opp igjen. Damene liker meg ikke her. Nei, men det er midt på vinteren, altså de har jo ikke noen forsyninger. Altså, ja, det er ganske de... beinhavet. Ja, vi får stole på det at de klarer seg likevel. Det er jo sikkert masse tomme lagre opp. Kan ikke de plyndre The Glovers liksom, på vei nord? Det hadde vært sånn bittersweet hevn for at de nok en gang bailet når de bare trengtes et annet sted. Før vi går til, skal se litt på hva som kan skje videre i neste episode, så ble det faktisk... gjort en ganske sånn, tydelig glipp i denne episoden, hvor den observante seer har sett at i bakgrunnen, mens Tormund og Jon har skikkelig guttastemning i øyeblikk, så sitter Daenerys Targaryen, eller Emilia Clarke, da, skuespilleren til Daenerys Targaryen, med ikke et beger med vin foran seg, men en kaffekopp fra Starbucks. Det må vi jo bare kunne le litt av. Skulle tro at med så mye penger og ressurser at man klarer å unngå sånne glipper. Eller viske den ut på et eller annet teknisk vis. Ja. Det kan jo selvfølgelig være at det ikke var det, men det ser i hvert fall veldig ut som det. Internett er helt sikker på at det er Starbucks. Internett har alltid rett. Ja. Men ja, over til noe litt viktigere. Det blir en ny slagepisode neste episode. Det visste vi vel allerede. Det er Miguel Sapochnik som skal regissere den også. Den store slagregissøren. Den store slagregissøren som også hadde The Long Night-episoden, altså episode 3. Bildene fra neste episode har kommet noen få av allerede. Vi kan se litt på de. Krig utenfor eller og i King's Landing. Det ser ut som at dette nye settet som Miguel Sapochnik snakket om i et intervju med Entertainment Weekly, er denne nye, altså denne borgen eller muren rundt King's Landing, som vi også så i denne episoden. Det var litt skuffende, var ikke det helt det vi håpet? Det var veldig skuffende, og det er så mange steder jeg skulle ønske vi kunne komme innom før denne serien kunne ta slutt. Men det blir mye King's Landing. Vi ser veldig få glimt i denne traileren, som overrasker litt lettende. At ikke vi ikke skjønner helt
vad som ska ske, antingen det helt uppenbara. Och så ser det ut som att kanske Euron Greyjoy blir dragemat och det hade ju varit det hade väldigt tillfredsställande. men ja, som vi sa inledningsvis, vi har lagt grundsten för inte bara Daenerys mot Cersei, men Daenerys mot egentligen alla. Ja, det vi vet är att det blir blodbad i nästa episode. Emilia Clarke har uttalat att detta kommer att bli större än någonsin och det sägs så rent lite i Game of Thrones sammanhang. Varys luskar runt och har lust att döda henne. Tyrion är nog ända mer tvivlande nu. Själv är hon ute efter blod. Jag gläder mig helt enormt. Varför är det 7 dagar igen? Mm. Det är kan vi som vi snackade om sist plötsligt var det 3 episoder och vi visste helt vad som skulle ske. Jag är ganska säker på att detta blir punktumfinale för Cersei Lannister på ett eller annat vis. Det är väldigt många som kan komma till och alltså vi sa ju det om det förra slaget episoden att det är många som kommer att dö men när det inte skedde då så tror jag kanske att nu är det på tide. Nu är det många som kommer att försvinna. Jag tror och hoppas att vi får se Clegane Bowl. Jag tror inte att bägge bröderna, jag tror inte att någon av bröderna kommer levande ut av den händelsen. Och så tror jag jag är inte säker på om Cersei är nödt att försvinna för i allra sista episode för hon har byggt sig upp till att bli den stora gigantiska ångresta. Hon har byggt sig upp till den stora skurken eller är det Daenerys? Det kan ju hända att Cersei dör i den episoden och så är det Daenerys eller som är stora problem i den sista, men jag vet inte, jag är inte säker på om Cersei dör i nästa episode eller. Ja, nej, det kan hända att hon försvinner och så ska vi avsluta med liksom det sista stora sammanstötet mellan Daenerys och Jon. Battle of Fire and Ice. Ja, inte sant, för det är ju rätt slett det handlar om. Det är någon teorier som går på att att hela den historien är ju väldigt inspirerad av norrön mytologi. Och där har du och kanske Ragnarok inte minst och där har du ju Fenrisulven och Midgardsormen som Jon och Daenerys och bägge två dör ju i Ragnarok. Men kanske det är ett lite Ja, vi vet ju alltså av alla sån frampekbilder vi har sett så har det mesta gått i uppfyllelse minus 2 bilder som ett bilde som både Bran och Daenerys har sett i olika sån syner. Och ett hvor det bara Ben har sett. Och det ene Ben bara har sett är drager som flyr över King's Landing. Mm. Det får vi ju garanterat se i nästa episode. Men vi får inte det för det är bara en drage. Eller en drage. Vi ser, men det är faktiskt sant, vi ser bara en drage. Mindre liksom i Winterfell drage. Vi ser skyggen av en drage över King's Landing. Mm. Och så ser vi tronerummet i ruiner. Ja. Jag har ju hela tiden hejat på en avslutning om att ingen kommer att ända upp på den tronen. Breaking the wheel. Ja. Och vi måste säga den tronen också är ju en sån är en conqueror's throne. Den är ju smidd av alla svärdene till de som underkastat sig den första Targaryen erobraren. Så det är inte någon sån specifik grund att man ska acceptera den tronen heller. Men vad som sker är ju helt i det blå. Blir det demokrati? Blir det Sansa? Blir det Tyrion? Jag tror mindre och mindre att Jon överlever. George R. R. Martin är ju väldigt glad på att kasta runt på klichéer och överraska oss. Så Nej, det blir i vart fall vad skulle du säga? Si? Nej, jag är enig. Jag syns kanske att det hörs sannsynligt ut att varken Jon eller Daenerys kommer levande ut av det här. Fordi de begge to er den der utvalgte fantasyhelten, men dette er ikke en sånn type serie hvor de heltene overlever. Jeg har begynt å tenke litt på om kanskje, jeg har vel lyst til at Tyrion skal ta livet av noen til slutt, om det ikke blir Cersei, kanskje det blir den andre Mad Queen, altså at de to brødrene får stoppe hver sin av de gale dronningene. At Tyrion kanskje til slutt innser at dette går ikke lenger. Kanskje det er Varys som skal styre? Den ene som har liksom the realms goodness. Ja, men kanske han införer demokrati. Jag hejar lite på Tyrion i den riktningen. Han har ju snackat om detta för att han kanske önskar sig en sån styringsform. Kanske de två slår sig samman och finner på ett eller annat som kan funka bättre. Det är ju väldigt lätt för att hamna i klischéer dessvärre i ett sånt universum detta, men låt oss hoppas det inte blir för många av det i alla fall. Ja, jag kan så hoppas det inte går som i Sopranos så skärmen bara går i svart och det är det liksom. Men rätt för vi rundar av så ska vi också bara inom dödsbingo nästa vecka så eller så är
ligger an til å bli flere drap enn denne uken. Veldig mange av dere trodde at ingen kom til å dø, men så var det noen som på listen sin hadde nevnt Miss Handey, og en av de, det var Kristin. Du får en melding av oss snart. Neste uke så er premien ingenting annet enn en så stor bag med bøker skrevet av George R. R. Martin. Også det er levert av HBO Nordic. Vil du være med i konkurransen ved å skrive tre navn som er minst sannsynlig til å overleve neste episode, så må du gjøre det ved å gå inn i Facebook-gruppen vår Tronetid Dagbladets Game of Thrones-program og skrive på en post som kommer i løpet av dagen. Og tusen takk til Susanne som var med oss her i dag. Marie Kleve skal skrive recap som vanlig. Den kommer ut i kveld. Og inntil neste uke. Ja, hva sier vi til gudsdøden? Ikke i dag. Ikke i dag. Takk for at du så på.